Oslofjorden Norges største økokatastrofe. Det var Norges mest fiskerike og produktive fjord. Tusenvis av fiskere som hadde levebrød sitt der og sånn. Nå det en nesten helt død fjord. Torsken borte, blåskjell borte, og framfor alt liksom, livet på bånd, småtteriet. Alt borte. Og hittil så har regjeringen og stortingsflertallet møtt det med noen småtiltak som har vært preget av at de først og fremst redde for at noen skal bli sure for at man sier nei til ting. Oslofjorden ødelagt på grunn av tusenvis av ting vi har gjort i 100 år, som alle som har vært lovlige. Det har vært planmessig, det har vært meningen og gjort med vilje som må slutte med det hvis vi skal redde Oslofjorden. For det som trengs nå ikke det småtteriet som regjeringen har holdt på med. Vi må gi naturen i Oslofjorden mest mulig anledning til å redde seg selv, og det gjør vi med å la den være mest mulig i fred.